Hei, hei, velkommen inn. Hei, hei. Tusen takk. Hvordan går det med deg? Det går bra. Ganske spent. Ja, dere skal i retten. Er du nervøs? Ikke egentlig. Det er mye som står på spill, men vi har vitenskapen og veldig dyktige advokater på vår side. Men si meg én ting. Dere tapte jo forrige søksmål. Hva er det som er annerledes nå? Det stemmer at vi tapte forrige gang, men likevel fikk vi en viktig delseier. Og det var at Høyesteretten slo fast at klimakonsekvenser fra norsk olje må vurderes før nye prosjekter blir godkjent. Og denne plikten prøver staten nå å vri seg unna. Hvordan da? Jo, vi vet jo at vi ikke kan lete etter mer ny olje hvis vi skal holde oss under 1,5-gradersmålet. Likevel fortsetter den norske regjeringen å åpne for stadig nye oljefelt uten å ta det i betraktning. Så regjeringen ignorerer sin egen Høyesterett? Det stemmer, og derfor må vi ta staten til retten igjen. Så hva går det nye klimasøksmålet nøyaktig ut på? Vi mener at godkjennelsen av oljeprosjektene Tyrving, Yggdrasil og Breidablikk er ugyldig. Skjønner. Og hvilke konsekvenser vil disse oljefeltene ha for klimaet? Til sammen vil de faktisk skape ca. 463 millioner tonn CO2-slipp. Og dette er mer enn Norge slipper ut på hele 9 år. Det var mye. Hvor lenge varer rettssaken? Frem til 6. desember. Da ønsker jeg dere lykke til i retten. Tusen takk. Ha det bra.